bønn og lovsang så samles vi i fellesskap. Vi samler for å tilbe han, og så skal vi også komme med alle de tingene vi tenker på. For å komme nærmere han. For det vi gjør her, bare å be for folk rundt oss, og be for de tingene vi har på hjertet. Det står i Bibelen at alle gode gaver kommer fra Herren. Og lovsang er da å bare gi takk for alt det han har gitt oss, og for livet som han har gitt oss i gave. Bønn og lovsang er hver onsdag kl. 8 i Misjonskirka.